Ja, hei. Jeg heter også Mai Tove Nyrud, og jeg vil snakke om det som heter, eller kalles for digital formidling, og om de mulighetene som digital formidling gir i museumsutstillingen. Og det er jeg da opptatt av, fordi at jeg jobber jo i Museum Stavanger, der jeg blant annet er rådgiver for digitalisering, og MUST, som vi kaller oss for, har 9 forskjellige utstillingssted som dekker kulturhistorie, kunsthistorie, naturhistorie og sjøfarts- og industrihistorie. Og på MUST så er vi helt i startgropa med å ta i bruk digital formidling. Og for å se på de mulighetene som det gir, så vil jeg ta utgangspunkt i Norsk Grafisk Museum, der jeg også er driftsleder. Men før jeg sier mer om mulighetene det gir, så må jeg vel svare på et spørsmål som kanskje folk lurer på allerede. Hva er egentlig digital formidling? Enkelt sagt, så er digital formidling alt som formidles på dataskjermer av ulike slag. Og man kan bilde gjerne skifte. Gjerne via nettsider. Og enten når du er på farten fra A til B, eller når du besøker et bestemt sted, for eksempel et museum. MUST gjør allerede litt grann digital formidling på nettet. Vi digitaliserer samlingen vår i en database og publiserer på digitaltmuseum.no. Men der kan vi også lage virtuelle utstillinger fra samlingen, slik som skipsportretter som ligger på siden her. Vi lager såkalte digitale fortellinger, der vi forteller historien til for eksempel en gjenstand, en person, en samling eller en bedrift, med tekst, bilde, lyd og video, og legger det ut på digitaltfortalt.no og YouTube. Og vi har også tatt i bruk Flickr, som er fotodelingsnettsted. Foreløpig så viser vi ikke bilder fra samlingene her, men mulighetene finnes. Og da kan vi også ta inn publikum sine bilder, og vi kan bygge album der sånn at publikum kan dele sine kunnskaper. Så kan vi bruke Wikipedia og lokalhistorie-wiki for å fortelle om forskjellige tema og koble det opp mot gjenstandene og fotoene i samlingen vår. Men wiki har vi ikke tatt aktivt i bruk enda. Så det er noen av de kanalene som vi kan publisere på. Men hvordan skal vi bruke det i utstillingen? Det er jo en utfordring å samle alle de forskjellige kanalene til én kanal som gjør fortellingen lett tilgjengelig for publikum. Og heldigvis så skal vi ikke finne ut av det helt alene. Det er et prosjekt som heter Kultur- og naturreise, som Kulturrådet har startet. De skal utforske mulighetene for formidling til folk som er hovedsakelig på farten, da. Enten de går, eller sykler, eller kjører rundt. Og de skal se på hvordan fakta og fortellinger skal trekkes ut fra digitalt fortalt, digitalt museum, Wikipedia og så videre, til mobiler, nettbrett, dataskjermer, og de skal også se på hvordan stoffer kan presenteres til ulike målgrupper. Vi har da på Grafisk Museum så vidt begynt å teste det her litt. Vi har laget en testblogg, der vi samler korte tekster og bilder og digitale fortellinger, filmer fra YouTube, som gir mer informasjon om det som finnes i utstillingen. Og da har vi satt opp QR-koder i utstillingen, som da du som publikum kan skanne med for eksempel en mobil, og få en link som sender deg til bloggen vår. Vi kan også sende deg til Digitalt Museum eller andre nettsteder. Vi kan også kartfeste fortellinger og bilder, sånn at
de popper opp på skjermen din når du befinner deg på et bestemt sted, for eksempel da på GPS-posisjonen til museet. Vi kan også bruke det som heter augmented reality, der du peker med mobilen på noen av utstillingen. Men når alt dette blir tilgjengelig på en skjerm, uansett hvor du er henne, for eksempel hjemme i godstolen, hvorfor skal du da besøke museet? Her må vi sørge for at den digitale informasjonen ikke erstatter, men forbedrer virkeligheten. Vi skal bruke teknologien til å gi publikum mer informasjon når de trenger den, men vi skal også gi publikum valgfrihet. Man skal ha valget mellom å være online eller offline. Så vi har altså allerede begynt litt med digital formidling, men vi trenger fortsatt å bygge kompetanse. Øke ressursene i museet til det å digitalisere, og ikke minst å lage digitale fortellinger, små videoer, og så videre. Så ja, det var et lite utdrag av hva digital formidling er. Og for å oppsummere det litt kort, så gir digital formidling oss store utfordringer, men det gir oss også store og uante muligheter da, til å berike og utvide og fornye de fysiske utstillingene. For vi skal jo ikke glemme de fysiske utstillingene. For i museet så skal gjenstandene alltid være grunnlaget for kunnskapen. Men vi skal gi gjenstandene nytt liv med digital formidling. Takk for meg.